Hei alle sammen, det er Adrian, kjent som Kattemann. Og jeg skal bare si noe til dere, vet han som er. Han var hos meg, han drev visst VR. Hvis dere ikke har sett den, gå og se den. Men han heter Mathias. Og dere må sjekke ut en kanal som heter Hamsat. Nei, jeg mener ikke Hamsat, men Katteteam. A-E-M Team. Og Firevi. F-I-R-E Vi. Og Jon Daniel, bare sånn. Og min kanal. Og jeg vil bare si ha det til han og alle dere andre. Det var det for denne episoden. Oppskjøp.